I hate funerals. Yeah, who doesn't? This is bullshit. We were too slow. You did fine. I should have stayed with him. And then we'd bury two bodies today. Kate. How are you holding up? I still can't believe he's gone. I know. I just want to kill the bastards all over again. Thank you, Hector. I hate to break it to you, but this is far from over. What do you mean? All the company has to do is send more men with the next train. He's right. We can't win this. Maybe it's time we cut our losses. No. Then what? We blow up the bridge. Hmm? What bridge? The bridge at Eagle Falls. No bridge, no train, no more pain and misery for the people of Flagstone. I'm gonna go to Eagle Falls and blow their damn bridge to smithereens if it's the last thing I do. That's a tall order, miss. I'll do it alone if I have to. I've seen that place. It's massive. Well guarded. Gonna be a risky venture. Come on, Doc. You can't walk away from this now. Nah, of course not. You paid me. I'm yours. That's what I want to hear. Already my provisions? I'll saddle the horses. We can take care of the bridge, miss. You just stay here, all right? No way, Mr. Cooper. This is my fight. I'm not gonna let you fight it for me. Well, suit yourself. Now, I've checked this place out. We just stroll through the camp, and we're at the bridge. Now that's a bridge. It'll take a wagon full of dynamite to bring her down. Not necessarily. That there is her weak spot. Target that and the rest will topple like a house of cards. Now that there's a plan, Dr. McCoy. But we're still gonna need dynamite. They're bound to have some stored around here somewhere. It makes sense there'd be dynamite in that hut in the quarry. There's also a weapons shed at the shooting range. If I was in charge around here, I'd keep that dynamite locked up tight. Yeah, don't you worry. Locke's and me are old dance partners. So, we snatch the dynamite and head back to the bridge. We set the dynamite and then find some cover. I'll save a bullet so I can light her up from afar. Then it's curtains, ladies and gentlemen. Then we'll have to work our way to the train and meet up with Hector. You take it for granted that he'll be at the rendezvous on time? This is one fireworks show he wouldn't miss for the world. I could use a disguise, too. But I might have spotted just the thing. Ladies and gentlemen, it's showtime. Åja, nå er det veldig showtime. Hallo folkens, og velkommen tilbake til Pilt og Splintner spiller. Og velkommen tilbake til Desperados 3. Ok, enough dilly-dallying. Skal vi se. Før vi begynner her, jeg vil bare come clean og si til dere folk at jeg har gjort denne her en gang før. Jeg vet dere, men helt alvorlig. Jeg glemte å sette på opptak i Audacity. Audacity. Ja, med andre ord, jeg fikk ikke tatt på opptak kommentarsporet mitt, så jeg ble nødt til å gjøre dette om igjen, men jeg kan save aller først. Men jeg kommer i det minste noenlunde godt forberedt til en gjennomspilling her nå. Eller til en episode her. Jeg har de bak der. En jævla nybegynnerfeil og glemmer å ta det på opptak. Men det
Det er noe sånn det ble, så derfor er jeg rett og slett bare å gjøre det en gang til. Ikke verre enn det. Og jeg har ikke noe mot det, for jeg likte denne banen her. Helvete, jeg er nødt til å skru ned lyden på headsetet her. Sånn. Klarer ikke engang å høre meg selv tenke engang. Det var så jævla høyt. Så det jeg gjør nå. Nå venter jeg til han der forsvinner vekk. Så lar jeg Cooper og Dr. McCoy stå for killingen her. For knertingen. Vi kan spole opp tiden litt her. Så doktor, du kan kjøre en litt medisin inn i nesen på han der. Og så kan John Cooper her... Nei, vel litt. McCoyen kan ta medisin opp i nesen på han der. Så saver vi. Og så utfører vi oppdraget vårt her. Se om dette her går. Sånn, ja. Vekk med likene, så ikke de blir oppdaget. Bak der med dere. Save. Åh, jeg klør på øyet mitt. Åh. Jeg har nylig hatt øyeinfeksjon, og da etterlater seg alltid noe sår rundt øyet. Og da er det litt digg å klø seg i øyet. Nei. Vekk med deg, vekk! Ok, vekk med han. Nei, du kan faktisk ta han inn i buskene der, Cooper. Ikke nødvendig å legge han bak teltet. Det vi gjør nå, så må jeg huske hvordan jeg gjorde dette her. Jeg er fremdeles litt sånn, litt smålig forbannet på meg selv for at jeg glemte å ta på opptak i Audacity, men det er noe sånn det er. Åh. Helvete, så jeg skulle klø på øya. Ok, vi kan spole opp tiden litt her. Vente til det vedkommende der går vekk herfra, så jeg kan kaste ut. En medisinbag, cirka. Der. Sånn. Ta den! Ok, så saver vi, og så venter vi til gud... Ja. Det er det nok. Sånn, ja. Gå bort og hente kniven din, Cooper. Og så går du og henter... medisinbaggen din. Men du må jo selvfølgelig flytte litt på like her. Sånn... Nei. Ja, han plukket han opp, ja. Ok. Kommer jeg opp der, Kate, så saver vi. Som jeg har nevnt tidligere, det er viktig å save dette spillet. Ofte. Og når jeg sier ofte, så mener jeg faktisk ofte. Så det har kommet så langt. Forløpig så går alt ganske greit. Vi sender de rundt her, og så litt bak her. Skal vi se. Cooper. Nå må jeg tenke litt her. Hvordan jeg gjorde dette her? Nei. Herregud. Cooper. Der. Ja, stick to the fucking plan. Fikk seg en på tygga, og en i bakhodet. Kom dere inn der. Sånn. Jeg mener, husker jeg, det var liksom Cooper som hovedsakelig sto for mesteparten av drepingen her. Wow. Hva skjer? Ah, ja, ok. Nå må jeg bare vente til å ta ponchoen. Sånn, ja. Da er det din tur. Oi, det er jo like før.
Jeg hater de longcoatene. Det skal så jævlig mye til for å få de ned. Vi må spole opp tiden litt grann til her nå. Han. Ja, skal vi se, dette her var en av de gøye tingene jeg... Skal vi se, ned der med deg. Jeg liker å gjøre det da. Nei, kom deg dit. Ok, jeg kjenner jeg er nødt til å bli litt bedre på hotkeysen i dette spillet her. Veksle mellom karakterer og skillsene til disse karakterene. Da skal vi se hva man kan få utrettet. Ok, så venter vi til han og longcoaten kommer tilbake igjen. Når jeg spilte denne banen første gang, jeg sleit så jævlig med han der. Og jeg skjønte ikke hva jeg gjorde feil, fordi jeg hadde McCoy. Han satt i han i kula hver eneste gang. Vi kan save nå. Han satt i han i kula hver eneste gang, og jeg skulle sende Cooper bort for å avlive vedkommende. Men, som du sikkert kan se her... Ok. Forbanna. Som jeg skulle si, jeg er nødt til å få Cooper opp der. Og så må jeg få McCoy til å skyte han ned på kne. Fordi... når han er ned på kne, så kan jeg seg henrette han, eller execute han forfra. Jeg er nødt til å komme inn bakfra med kniven, for ellers så dreper han deg. Setter jeg hagleskudd i Cooper, stakkars. Så vi bare spoler opp tiden her. Prøver en gang til. Save. Ja, denne planen kommer jeg opp med underveis, as we go. Sånn. Sånn, nå gikk det, for nå kom jeg inn bakfra. Men hadde jeg kommet inn forfra for å avlive med kniven, han hadde skutt meg med en gang. Og jeg tror jeg brukte noen par forsøk på å skjønne det. Utfor med deg! Utfor! Altså... Og stupa ned og være med hodet først. Sånn, kom dere bort her nå. Hvor mye kuler er det her? Det er tre kuler, og hvor mange har du? Ok, så du kan vente litt med å restocke da. Vi ser, og så er dette her. Dette partiet her, hvor Ponchoen møter Poncho der borte. Da måtte jeg ha godeste Cooper klar med kniven og med en neve. Save. Nå skal dere se. Hvis vi kan løpe helt oppi det. Faen! Der har vi det. Og to stykker nede, så fort som bare det. Ja, vi burde egentlig tatt med oss dynamitt på forhånd, så slipper vi måtte gå og lete etter den dynamitten inne i disse her hyttene. We're good. Now we find some dynamite, then we head on down there and send that bridge to the Almighty. Whew, chilly morning. Wouldn't want to be her porter. Perfect opportunity to borrow a dress. Yep. She probably won't even notice it gone. Så det vi er nødt til å gjøre nå, hvis jeg ikke husker feil, det var å kaste litt sånn av Vanderbilt-parfyme i trynet på disse sivile her, for så plukker vi med oss denne dressen der. Vi saver aller først, og så gjør vi... Sånn, ta på deg denne nye kjolen din der. Ja. Jeg kan ikke se en drit. Sånn. Nå skal godeste Kate O'Hara vise dere hvordan hun forfører menn.
Bare gå bortover her, du. Ja, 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 ja. For an innocent little farmer's niece. I've never met an innocent farm girl in these parts. You don't say. Looks just fine. Getting heavy here. Jeg må si jeg liker musikken på på dette, eller i dette levelet her. Og for dere som kjenner meg, dere vet hvor mye jeg verdsetter en bra soundtrack i et spill. Sånn. Ok, så vi kom så langt. Vi kom til oss over broen og gått stykke inn i territoriet her. Så som jeg spilte sist gang, så jobbet meg videre, eller jobbet meg bort her. For så jobbet meg oppover her. Rundt her, og så hentet dynamitter inn i denne hytten her. Og så var det egentlig bare å sprenge broen og rendezvous med Hector. Skal vi se. Du opp der, Kate. Siden du har på deg en forkledning nå, så vil ikke de mistenke deg for å være Killer Bee. Jeg vet ikke hvorfor jeg skal kalle deg for Killer Bee, men ok. Ja. Sure is. Save. Ok, hvordan var det jeg fikk bukt med han der? Should have changed into something warmer. Let's dazzle him. How can I help you? Goodbye for now. Nei, faen! Sånn. Saver vi, spoler vi opp tiden, så kan John Cooper ta seg av den dyste gunmanen der. Shit, itching! Sånn. Plukk han med deg. Herregud. Han får jo knivstukkene og løftet han opp og plukket han med seg i løpet av noen sekunder. Han er effektiv. Han er John Cooper. Han har tross alt hatt en god sensei. Ok. Time for dynamite. Opp der. Kom an, kom an. Sånn, ja. Må vente på han der. Så skal jeg få John Cooperen bort her. Sånn at jeg kan faktisk få Kate O'Hara til å lure med seg disse mannfolkene oppe i buskene her. Åh. Oh. Nei, åh, oh, forbanna. Ok. Han har stakkene, han får ikke med seg at Cooperen går rundt han og knerter kameratene hans. Sånn. Sånn. Vi driver med aktiv dødshjelp her. Helvete. Jeg vil si, alt dette her går mye bedre nå, nå som jeg har gjort dette her allerede en gang fra før av. Nærmest en selvfølge. Men det gikk veldig mye bedre enn det jeg antok det skulle gå. Så, ok. Hva blir neste av? Vi må komme oss bort her. Ut denne porten her. Men vi har Gunwoman der. En thug der. En gunman der. This is for Uncle Ian. Ja, hun gjør alt dette for å hevne Uncle Ian. Så det er visst nok Kate O'Haras egen personlige agenda. Ja, hvis du kan... Bare forføre han, du. Og du, jeg har faktisk litt lyst til å ha deg opp i dette vanntårnet her, McCoy. Hvis du kan fungere som en aktiv snikskytter der.
Og så... Come on. You're giving me ideas. I could talk to you all day. I could talk to you all day. Tenke. Slagplan. Vi er nødt til å ta disse tre her samtidig, eller? Ja, vi er nødt til å ta alle tre her samtidig. Wow, det var ikke meningen. Så... Vi skal ta McCoy. Hvis dere kan se her, den blå ringen som går rundt her, det er altså lydradiusen. Med andre ord, han har egentlig ganske stille revolver. Til og med han 10 meter bortenfor der. Vil ikke engang høre at jeg fyrer av et skudd der, så... Vi gjør sånn. Let's keep moving. Let's blow that thing up. Gjør vi sånn. Og du, Kate, du skal få gi han et spark i nøttene. Så vi saver. Og så execute. Ha! Oi. Ok. Du er nødt til å... Kom igjen, du er nødt til å få avlivet han der før han våkner opp. Der, ja. Flott. Og du, McCoy? Ja, du kan egentlig bare bli der borte. Root of all our problems. Oh, I'm ready. Save. Okay. Should have changed into something warmer. Charming. Ikke du varm i den da, Kate? You're way too hot in that dress, Kate. Så er det disse her da. They ain't gonna stop me. Hva kan hun gjøre her? I didn't bring you just to watch. Tanya pulled your own weight. Hun har også en ganske så lydløs revolver. Revolver? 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 Hva skjedde med snakketøyet mitt der, da? Jeg har ikke planlagt dette her noe særlig bra. Jeg må bare se på rutinen til disse her gunmennene her. Ok. Ja, jeg vet det, Kate. Bare, kom an, smør deg med tålmodighet. Jeg må time dette her. Saver. Vi saver en gang til. Forbanna det. Ok. Kom du bort og avliv han her også. Før han har våknet. Jeg gitt ikke å binde de der fast. Får ingenting ut av det. Så vi gjør sånn. Du skal være så god for lov å kaste på en Vanderbilt i trynet på han der. Og Cooper. Kniv. Continue. Save. Come on. Nice. Dette her går jo som smurt. Så tar du avliv av han der. Når det første er i gang, så tar du han der også. Ok! Da har vi ryddet hele perrongen her. Og det liker jeg. Opp der! Så saver vi. Ned på huk, begge to. Hvor stor er dette stedet? Se på alt dette.
The defect company is richer than Croesus. Speaking of which, weren't you under contract with the company? Still would be, if the bastards ever bothered paying for the train job. Who's that? Jeg må si bare, også må jeg snike meg rundt her. Lage en liten distraction her. Nei, men aller først. McCoy, you're up. Hvor er du han? Hvor er du befinner? Ja, du må komme deg bort der. Steady hands. Saver vi, og så trekker vi av. Ja. Du skal nok få fylt opp med ammunisjon. Bare vent du litt. McCoy. Du skal nok få fylt opp med ammunisjon, du. Hvor er det bort der? Well, look at that. They're using dynamite. There must be more where that came from. That hut looks promising, but I bet it's locked up. I'll need a few seconds to pick the lock. Just be sure and cover my back. I better not let that long coat see me. I know I'm up to something. It sure would help if we could only thin out the herd a little. Well, there's always the dynamite. It's a tad extreme, don't you think? Desperate times, desperate measures. God damn all this. Ok, for å si det sånn, gjennom hele oppdraget så står han lowcoaten der, og Terrence Timebomb McSpencer er opptatt med å sprenge vekk dette lille fjellet her. Han kommer seg aldri videre. Jeg vet ikke hvor mange dynamittkubber han hiver inn der. Men ja, det fjellet forblir det samme hver eneste gang, så... Men vi saver, og så kan Kate være så god for lov å dytte ned den der. Men hun fikk det med seg. Han. Forbanna! Sånn. Da er jo du, McCoy, klar til å faktisk... Ok, nå er det mye som skjer samtidig her. Jeg blir bare nødt til å... Faen! My mother's derringer. Elegant and discreet, just like me. Ja. Elegant og lydløst. Du, McCoy. Han. Save. Ok, du er da nødt til å flytte på deg litt grann her. Vi prøver nå. Execute. What? Han skjønner ikke bare han. Inn på denne utedassen med deg, Cooper, og så gjemmer du deg der. Du, McCoy. Jeg vil ha deg til å plukke opp de resterende av ammunisjon på andre siden av broen, så... Ja. Ja. Du må jo da altså bort her. Nei, der for å hente ammunisjonen din. Så ja, etter jeg har hentet det, jeg tror jeg bare kommer til å klippe dette til nå, og det er ikke så veldig interessant å se at han henter ammunisjonen. Så vi snakkes om litt. Ok, så nå er vi back in business. Nå har godeste Doc McCoy fått hentet sine tre Colt Bundlein special rounds. Og han er på vei opp igjen i sniper-tårnet sitt. Så vi saver. Stakkars fyr. Hadde han bare ikke hatt poncho på seg, så kunne han ha beveget på seg. Eller, ikke blitt... Ja.
Dere virker jeg tenkte å si, de ponchoene, de blir der de står. De nekter å flytte på seg. Veldig morsomt prinsipp, siden de har på seg poncho. Greit. Ah! Faen! Der har vi han, ja. Oh. Ja, det var her, ja. Ok. Jeg tror jeg skal prøve noe nytt, eller det er noe nytt for meg i hvert fall, men det er å snike meg opp her, komme meg opp via tauet her. Inn i busken her først, og så saver vi. Highlight. Highlight enemies and interactable objects. For jeg så når jeg gjorde dette her oppdraget, så jeg at det var mulig å faktisk dytte... Eller... Hva var det da? Jeg husker ikke. Det var mulig å dytte noe i hvert fall over noen folk. Men jeg kan ikke finne det nå. Ah! Shit, au. Vi får bare... Vi fyrer sånn som vi gjorde, eller sånn som jeg gjorde det forrige gang. Det virket. Til slutt. Jeg brukte veldig... Helvete, jeg kvepper alltid litt. Men, se, steinen er fremdeles helt lik sånn som han var i sted. Ok. Hvorfor har jeg ikke tenkt på det før? Jeg har en tidens idé. Vi gjør sånn. Å, Gud. Det. Faen. Ok, jeg er litt fristet til å... Det har jeg ikke tenkt på. Sist gang jeg spilte dette her, så... Det var en jævla ass-pain for å ta alle sammen her. Men nå ser jeg hva jeg kan gjøre. Måten han har løpt det på. Det var så dustet ut. Ok, men hun er godeste Kate. Hun skal få lov å tynne ut befolkningen der litt. Grann, der. Sånn, kom deg opp der, du. Skyt han. Nei. Save. Kom deg opp i busken der, doktor. Nei, han kan jo selvfølgelig ikke gå opp tau. Faen. Ok. Faen. Sånn. Greit. Glemmer det tøyet der nå. Bare... Sånn. Kom dere vekk. Vi gjør den samme planen som jeg hadde sist gang, når jeg spilte denne her. Vi går via denne ruten her, plukker vi ned alle sammen her. I get a feeling about this. Men jeg lurer litt på en ting. Kan jeg bruke... Jeg vil så bruke et lik her for å lokke noen til meg her. Så hvis jeg får han der vekk... Nei, han der. Han ser jo der. Så når han kommer tilbake igjen, så ser han forhåpentligvis det like der. Vi spoler opp tiden og ser. Vi ser om dette er verdt tiden vår. Vi har spolet opp tiden vår. Sånn. Jeg tror vi skal kunne se han akkurat.
Ja. Well, now, let's see. Need sharpening. Faen. Hvordan skal jeg gjøre dette her? Ok, jeg tror jeg har det nå. Jeg tror jeg har det nå, folkens. Save. Vi får gjøre samme som vi gjorde med de to på broen. Vi får bare... Helvete så det smeller. Han får bare pelle med kniv kjapt i den ene, og så gir han den andre en på tygga. Ok. Ja, det funker det jo. Helvete. Jeg har alltid hjertet litt i halsen når jeg skal gjøre noe så dristig som det der. Men det gikk. Nå saver jeg en gang til. Så var det han der. Og hun der, ja. You're the customer. Ok, så han er egentlig ikke et problem. Ser han Poncho? Nei, ser ikke Poncho heller. Så vi sier sånn. Så gjør vi Cooper. Så jeg vil ikke la Cooper snike seg rundt her. Og det kan han nok. Sneaky, sneaky, sneaky! Sneaky, sneaky! Ok. Ja, han da tenkte du ikke helt på. Han ser jo der oppe, sant? Nei, ok. Vi gjør sånn. Vi er bare nødt til å gjøre dette fort. Fortere enn svint. Ja. Ok. It's now or never. Knife will do. Property of the DeWitt Company. Steady hand. Just what I had in mind. Save. Hva tror dere, folkens? Tror dere at dette går bra? Vi saver en gang til. Execute. Jeg visste ikke det gikk bra. Helvete, det gikk bra da. Det er ikke nødvendig at det skulle gå så bra en gang. Det er nesten litt uforskammelig så bra det skulle gå. Ja, ta han der, du. Og så kan vi... Se her, du. Ta den, du! After just for wind up here. Helvete, det er noe skillsene til McCoy kom jævlig godt i bruk her, altså. Det skal jeg si. Få vekk denne, jeg. Ja. Save. Jeg trenger ikke... Nei, sånn. Ok, jeg har en stein rett... Svevende stein rett foran meg, akkurat der. Ja, ja. Småbugs må man nesten medregne. Opp der med dere til å begynne med. Wow. Exactly.
Sånn. Cooper, kom deg ned der, du. Du skal komme fra andre siden, og så skal du detonere denne bomben når... Detonere dynamitten her borte, mens longcoaten er der med deg. Opp der. Save. Ok, nå er vi her. Du, Kate. Bort der. For det ser jo ikke mistenksomt at du går bøyd for å ta han der. Eller går bøyd mot han der. Ok, vi gjør sånn. Han her kan jo skyte, mens du, doktor... Nei, continue. Glem den der. Gjør sånn. Gjør sånn. Han kan jo ta en... Du kan gi han en overdose på Paracet nå. Flytende Paracet. Save. Execute. Meat for the vultures. Så vi kom så langt da. Kan hun trekke på den der? Ja, det kan hun. Ok, så da har jeg litt lyst til å bare lure alle banditter inn der. Alle i området. Det er så dumt. Kunne ikke han bare tatt hørselsvern på seg da? Eller i det minste tar noe sånn her øretelefoner med høy musikk, så har du sluppet høre det der. Fy faen, så dum du er. Ok. Ok, vi har ventet til han her kommer ut. Ah, jeg vet hva vi gjør. Nei, det er Poncho. Poncho, faen! Hvis vi gjør sånn... Nei, ok, han har fyren kommet over rett rundt der. Vi saver. Vent, vi må ha noe gått bort der og hentet noen steiner. Ja, kom da. Jeg skal bare knerte deg, ja. Du er så dum. Gikk rett i fall. Save. Sånn, da har vi en mindre der. Så er det hun der. Vi er nødt til å ta de tre samtidig, vi. Hvis ikke jeg bare... Palmer, hvis ikke jeg bare tar Kate, og så kaster jeg sånn en Vanderbilt i ansiktet på han ponchoen der, så tar altså Doc McCoy hun der, og så kan han, Cooper, ta han der. Vi prøver. Bare spole opp tiden litt. Sånn. Sprøyte der. Du, Kate. Du kan kaste en Vanderbilt i ansiktet på han der da. Så kan Cooper
Kaste kniv der. Ok, så blir det... Sånn. Dette må bare gjøres fort. Come on. You're heavy. Wow. Wow, dude. Wow. Det var det var på nære hår det ikke gikk, altså. Skal flytte tre lik samtidig, og alle tre skal ut, eller skal gjøre en action hver. Men nå gikk det. Vi saver nok en gang, og så spoler vi opp tiden. Sånn. Greit. Ha det. Jeg liker det. Da kan du, McCoy, låse opp døren der. Siden du er master of unlocking. Han har faktisk en lockpick med seg. Så Doc McCoy og Jill Valentine, de hadde hatt et felles samtaleevne i de. Ok, nei, du har jo fylt opp med... After this, it'll be you alone and back safely at your ranch. Yeah, it's us against the world. Keep your head down. On my way. Do we have to wait forever? I'll get to it. Nope. Nå er det rett bort til broen her, og så sprenger han til himmels. Deliver the package, gentlemen. Hey, McCoy. You sure you're a good enough shot to hit that fuse? Watch and learn, Mr. Cooper. Don't take it personal. Hey, McCoy. You sure you're a good enough shot to hit that fuse? Watch and learn, Mr. Cooper. Sure. And is that... Scratch one. Son. Da han ferdig. Save. Poncho er begge to der. Det er poncho der, og det er poncho der. Hvordan skal jeg gjøre dette her, da? Både McCoy og Cooper får ta de ned samtidig, disse to ponchoene her og her. Så da har vi McCoy, han er på plass. Hva gjør sånn vi? Save. Så venter vi til han har snudd seg. Ja, ok. Ja, nå vet jeg hva jeg skal gjøre, tror jeg. Hun er faktisk nødt til å distrahere han her, ellers ser han. Enten han blir drept, eller han blir drept. Så du, Kate, du kan komme ned her, og så kan du... Save. Execute. Åh, ja. Dette går som leverpastei smurt på skiva. Sånn. Ai, helvete. Han hoppet rett opp av med sprøyten sin. Save. Ok, hvordan skal vi gjøre dette her, da? Prøv nå, da. F, da kjører vi sånn.
Fawn. Nei, herregud. Det viktigste er at vi ikke blir oppdaget av longcoaten her. Så jeg skal være mulig å bare hoppe opp innifra her og... Ja. Hvor skjer det an? Åh! Sånn. Save. Så jeg ser jo sånn. Faen! Ok, jeg vet hva vi gjør. Vi prøver noe nytt her. Nei. Han der. Kom her med deg, mann. Dette stedet skal være all fire og brimstone i en few minutes. If we find dynamite in there, I'm gonna be angry. Now that's some potent brew. Comes in handy on occasion. Found it in a swamp near Jennings. Okay, then. Hell. Let's make it quick. Tom. On my way. Okay, nu saver vi. Vi har tatt 3-1 der. Stakkars Longcoat, han skjønner ikke hva som skjer her. Bare plutselig er kompisene hans vekk. Save. Og se her, ja. Her ligger det masse ammunisjon og greier. Det så jeg faktisk ikke min forrige gjennom. Eller det så jeg faktisk ikke i den forrige gang jeg spilte dette mappet her. Stick to the plan. Nei. Kom deg ned der. Ikke tøys nå, Cooper. Inn der med deg. Save. Fram med riffle. Eller revolver med det sinnssyke løpet. Helvete. Adieu, Longcoat. Så hvis jeg får hun, Kate litt nærmere her, så kan hun faktisk bare gønne ned alle sammen bortover broen her. Come on. Vi har ikke en sjans i helvete. Ja, ok, du kan skyte han her siste år da. Jeg har bare lyst til å... Eller, hvis jeg gjør sånn nå. Du? Sånn. Ja, du har bare en kule igjen nå. Så var det faktisk John Cooper sin tur. Bort der med deg. Save. Time for dynamite. All right then. It's your show, Doc. I suggest we head somewhere with a good view. Trenger du ammunition, Cooper? Nei, det gjør du ikke. Trenger du? En. Ok, så det vi gjør nå. Nå lar vi Kate lov å fylle opp med ammunition her. Så kan vi egentlig alle møtes oppe i buskene der. Men du, McCoy, du kan stille deg igjen her, for du har bare med å skyte den jævla broen i stykker nå. Jeg er bare der. Adjø! Kidding, Doc. What the fuck? Give me the bastards that did this! They did it. Time for Hector to make an entrance.
Oh. Thank you, gentlemen. Secure the goddamn train. Hva skjer? Thank you, gentlemen. Now, let's should have changed into something warmer. Straight through hell. Hva faen gjør nå da? Right. Where were we? Thank you, gentlemen. Now, let's hurry. You got a train to get in here. Trespassing. Faen. Jeg må finne et sted hvor de her kan gjemme seg. De kan begynne, ja, de kan gjemme seg oppå her. Det er faktisk et ganske genialt sted. Ingen av de der bandittene som kommer seg opp her. Så der er de to trygg. Du, doktor, du må jo bare gjøre det du må gjøre. Vi får gjøre det en gang til. Wow. Ja, der oppdaget de alle likene jeg har etterlatt meg. Men, vi får gå over til Hector her. Han er henne sine fulle her borte ved togstasjonen. Sånn. Sterke karen her. Han kan begynne å løfte to stykker under armen i sin hånd. Og så liker jeg at han flirer hver eneste gang han skal kjøre en øks inn i dem. Han liker det han gjør, altså. Det er noe i hvert fall sikkert. Pancho! Vi kunne gjøre med dette her. Vi bare plystrer. Save! Så er vi klar med øksen, vi. Save. Ok, så. Save. Helvete, han går jo helt rampant med den aksen. Aksen! Med øksen sin! Med aksen sin, ja, det hadde vært noe. Hector går rundt her med Esperanza de la Fuega, og så går han helt rampant med aksen sin. Yes, den er grei. Save. Ok, hvordan gjør vi dette her da? Jeg vet. Ok, vi gjør ned der med deg. Vi tar disse her aller først. Så vi tar han der. Save. Execute. Don't take it personal. Let's make it quick. Done. All in my way. Knife will do. See you later. Alligator. Ok. Doktor, opp der med deg. Hector. Ned der. Sånn, sånn. Der, ja. Doktor. Du skal få æren å plassere en kule i gunmen der. Save. Execute.
Helvete, den følelsen av å klare noe sånn som det der. Flawlessly, det er utrolig. Hvor Cooper? Ja, du må bare være med i duo, altså. Inn der med dere, så saver vi. Yeah! Everybody, on the train. Let's go. You sure about this? Absolutely. I'm not finished with David. I'd rather you stay with your ranch. And I'd rather see what you got. If you insist. Damn it. Not my lucky day, it seems. Another round? I think I'm good. I warned you. He's a damn cheater. Like I'd have to cheat against you. Oh, finally. Trust me, it's worth waiting for. So, what about the train? We'll ditch it. Don't need it to get to New Orleans. What's in New Orleans? Just an old bounty I want to catch up on. Frank, huh? I know that face. Works for the DeWitt Company now. Hey, let me see it. That's an old picture. How long has this hunt been going? Long enough. I'll finish it in New Orleans. Guess we all have our troubles. Hector, it tastes amazing. I told you so. I think it's a bit salty. Well, there's definitely some salt missing. Oh, well, Kate, sounds like there's more left for the two of us. I didn't say I don't want more. It's just not properly spiced. Oh. Shut up, McCoy. Shut up, McCoy. Yeah. Så vi klarte den ene der i hvert fall. Get the dynamite from the quarry og kill three guards at the same time in a quarry explosion. Ja, det var alt for denne gangen. Jeg håper dere gode folk der ute likte videoen. Jeg håper å se dere i neste Desperados 3 video. Jeg er litt spent på hvor dette spillet tar oss videre. Men ja, ta vare på dere selv, og så snakkes vi i neste episode. Cheerio!